Kjære Kristi menighet, nåde være med deg, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Amen. La oss be. Vi takker og lover deg, Herre Jesus, at du som er, du er den sterkere, og at der du er, har den onde ingen makt. Takk, Herre Jesus, at vi skal få lov til å være Guds barn for din skyld, og at du har gitt oss alt vi trenger til liv og salighet, for intet. Herre, send din hellige ånd, gi lys i ordet ditt, og bevar oss for ditt ansikt. Amen. Dette hellige evangelium står skrevet hos evangelisten Markus i det 9. kapittel, og vi leser fra det 17. verset. En i folkemengden svarte Jesus: «Mester, jeg har ført til deg sønnen min, som er besatt av en stum ånd. Når den tar tak i ham, sliter den i ham. Han fråder og skjærer tenner og visner bort. Jeg sa til disiplene dine at de skulle drive den ut, men de var ikke i stand til det. Han sa da til dem: Du vantro slekt, hvor lenge skal jeg være hos dere? Hvor lenge skal jeg tåle dere? Før ham hit til meg. De førte da gutten til ham, og da han så Jesus, begynte straks ånden å rive og slite i gutten, så han falt til jorden, veltet seg og frådet. Og han spurte hans far: Hvor lang tid har det vært slik med ham? Han svarte: Fra barndommen av. Ofte har den kastet ham i ild og i vann for å gjøre ende på ham. Men om du kan gjøre noe, ha medynk med oss og hjelp oss. Jesus sa til ham: Om du kan tro, er alt mulig for den som tror. Straks ropte guttens far: Jeg tror, hjelp min vantro. Da Jesus så at folket stimlet sammen, truet han den urene ånd og sa til den: Du stumme og døve ånd, jeg befaler deg, far ut av ham og gå aldri mer inn i ham. Da skrek ånden høyt og slet hardt i ham og for ut av ham. Han lå som livløs, og mange sa: Han er død. Men Jesus grep ham ved hånden og reiste ham opp, og han sto opp. Da han var kommet inn i hus, spurte disiplene hans ham i enerom: Hvorfor kunne ikke vi drive den ut? Og han sa til dem: Dette slag kan ikke drives ut uten ved bønn og faste. Hellige Far, dette var ordet. Hellige oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. I de tre tekstene vi har for oss i dag, så møter vi tre ulike sider ved ondskapen og striden imot djevelen, slik Bibelen tegner det for oss. I teksten i Jobbs bok møter vi djevelen som anklageren. Og dette er et av navnene på djevelen i Bibelen, anklageren. Og som anklager opptrer djevelen som den som skaper de største problemer og den største nød i et kristent menneskes samvittighet.
Når djevelen opptrer som anklager, så peker han på våre synder. De kan være mange. De kan stikke dypt. De kan være store. Og han peker på det ene og det annet i livet vårt og hjertene våre, som slett ikke sømmer seg for et kristent menneske. Som anklager kan han også opptre som den som minner deg om din fortid. Hva du har gjort Herren imot, hva du har gjort andre mennesker imot tidligere i livet. Vi kan se dette for eksempel hos apostelen Paulus, som hele tre ganger i sine brever forteller om hvorledes det har plaget ham. Dette at han i sin tid forfulgte Guds menighet. Selv om dette er fortid, som da brevene ble skrevet kanskje lå 30 år tilbake i tiden, så er det tydelig at dette fortsatt tynger ham og plager ham. Og dette er en frukt av nettopp anklagerens gjerning. For når djevelen slik kommer med sin anklage og minner om det onde i våre liv, i våre hjerter, så gjør han det på den måten at du begynner å lure på, gjelder virkelig det som Jesus gjorde på korset for meg? Er det nok til å dekke dette som jeg vitterlig har gjort? Dette som jeg vitterlig har i mitt hjerte? Så sammen med anklagen kommer denne her kilen som han vil dra inn, eller vil slå inn i ditt hjerte, og skape tvil om Jesu kors er nok til å bli frelst på og frelst ved. Og slik opptrer anklageren som den som blander løgn og sannhet. Han forteller sannhet når han drar syndene dine frem i lyset. Men han lyver når han skaper tvil om det Jesus har gjort virkelig er nok. For Bibelen taler sant når den sier det at Jesus er død for alle synder. Helt uavhengig av hvordan syndene ser ut, helt uavhengig av syndens størrelse eller dybde. Det spiller ingen rolle. Han har bokstavelig båret all synd på korset. Og derfor skal du, når du møter anklageren i hans gjerning, si sånn som Luther også lærer oss det, at du er kommet til feil mann med dine anklager. Du får gå til den Herre Jesus med det, for han er den som skal svare for det. Jesus har båret all synd, og derfor har anklageren ingenting lenger å si, så lenge du tar din tilflukt til Jesus. I denne mening er det vi hører det i symbolsk form tales i Åpenbaringsbokens 12. kapittel, om den kamp som foregår i åndens verden når Jesus henger på korset. Og så sies det at djevelen blir kastet ut. Han blir kastet ned. Dette skjer nettopp på korset. Vi hører i Jobbs bok at djevelen har tiltrede blant Guds engler i himmelen, tiltrede for Guds trone. Dette gjelder ikke lenger etter Jesu død på korset, for da er han kastet ned. Jesus sier selv i Johannes evangeliets 12. kapittel at nå er den time kommet da djevelen skal kastes ned. Og dette er det vi så hører omtalt i Åpenbaringens symbolspråk, der vi hører lovsangen lyde: våre brødres anklager er kastet ned. Og så lyder det i fortsettelsen: og de har seiret over ham i kraft av lammets blod
og det ord de vitnet. For det er nettopp dette som er seieren. Lammets blod har beseiret djevelen, og ordet om lammet er det en kristen holder seg til og hviler i. Det er nok. Anklageren er kastet ut, og du kan kaste ham ut fra ditt eget hjerte med å vise til hva Jesus har gjort. I teksten i Efeserbrevet, der vi hører om den kamp Guds folk har å kjempe, en strid mot makter og myndigheter og verdens herrer i dette mørket, der hører striden mot anklageren med som en del av dette. Det ser vi av rustningen som Paulus beskriver i disse versene. Han taler om troens skjold, hvormed dere kan slukke alle den åndes brennende piler. Den åndes brennende piler, det er nettopp anklagen. Og troen er det som du skal svare anklagen med. Troen holder seg til Jesus. Troen holder seg til det Jesus har gjort på korset. Og dermed så har anklagen ikke lenger makt. Men kampen som der skildres, den sikter langt videre enn det som vi møter i form av anklageren. Verdens herrer i dette mørket. Og her må vi særlig peke på to hovedsaker. For det første møter vi denne verdens herrer, som det tales om i Efeserbrevet, i det som kalles for tidsånden. Tidsånden er noe som, det er den ånd som til hvert tidspunkt i historien behersker menneskene på en slik måte at den får alle mennesker til å tenke som så, at det som vi nå mener, tenker og tror, det er det mest selvfølgelige av verden. Å tenke annerledes er det skjære tøv. Tidsånden er gjennomgående alltid fiendtlig mot vår Herre Jesus og hans kors. Og derfor taler Paulus om, når han taler om frelsen, at det å bli frelst, det er å bli frelst ut av denne onde tid. Det sies i innledningen i Galaterbrevet. Og dette er også en tematikk som går igjen flere andre steder i brevene. Konkret innebærer det at det hører med som en avgjørende side ved kristen tro, at det å være kristen, da må en vite seg at det er nødvendig å gå mot strømmen. Strømmen i tiden vi lever i. Og det vil alltid ha sine omkostninger. Det vil alltid være noe som fører med seg strid, men det er helt nødvendig. Når Paulus i Efeserne 6 skildrer rustningen, så bruker han bildet av den utrustning og rustning som en vanlig romersk soldat hadde når han ble sendt ut på slagmarken. Og det første som Paulus omtaler i rustningen, det er beltet. Stå omgjort om livet med sannhetens belte. Beltet spilte den rolle i rustningen at den holdt hele rustningen sammen. Løser man beltet av seg, så er rustningen ikke til gagn. Den vil fort falle av. Og så er det altså slik at det er sannheten som er beltet. Sannheten er det som holder alt annet sammen, holder alt annet på plass i det kristne liv. Og når Paulus slik taler om sannheten, så taler han om sannheten i Guds ord. En kristen som holder seg til Guds ord, vil med nødvendighet også være en som kommer til å måtte gå mot strømmen på mange områder i sin tid og i sin samtid. Ikke minst gjelder det i dag i vår tid, der vi
i økende utstrekning vil komme til å stå overfor en tidsånd som mer og mer ytrer seg i form av fiendskap mot den Herre Jesus Kristus og hans kors og hans frelse. Sannhetens belte kommer også til anvendelse på et annet område der djevelen gjør seg gjeldende. Og det er i det som vi gjerne kaller for vrang lære. Bibelen lærer oss meget tydelig at der vi står overfor vrang lære, der står vi overfor djevelen. Det er ikke bare, vi har ikke bare med mennesker som har ulike oppfatninger å gjøre, og som vi i toleransens navn må kunne se gjennom fingrene med og tenke, dette er jo bare en mening på linje med enhver annen mening. Guds ord lærer oss meget bestemt hva som er sannheten. Sannheten både når det har med det som har med Herren vår Gud og hva som er frelse å gjøre, og sannheten om hva det kristne liv dreier seg om. En kristen kan ikke forlate det. Men på ny og på ny gjennom den kristne kirkes historie har det dukket opp lærere som på ulike måter har forvansket eller fornektet det som den hellige skrift lærer oss på ulike områder. Felles for disse lærere er alltid det samme som lød allerede på fallets første dag. Har Gud virkelig sagt? Kan en virkelig ta det som står skrevet i den hellige skrift på ramme alvor? Eller må vi ikke forstå det litt annerledes? Må vi ikke omtolke det? Og så kommer den ene forvanskningen eller bortforklaringen opp i dagen for å forføre Guds barn. Stå ombundet om lendene med sannhetens belte. Dette er helt avgjørende for Guds barn å ha klart for øye. Og av denne grunn er det også slik at Paulus betegner det å bli et troende menneske, det å bli et frelst menneske, det er å ha blitt en som har fått kjærlighet til sannheten. Du elsker, hører du Jesus til, så elsker du sannheten i Guds ord. Det er ingenting som betyr mer for deg enn nettopp det, å kunne få lov til å fordype deg i det, lære den stadig mer å kjenne, og aldri bli ferdig med det. Kjærligheten til sannheten, den får aldri nok av nettopp det å stadig trenge dypere inn i det Herren har talt og gitt oss. Den tredje teksten vi står overfor, det er altså evangelieteksten. Her møter vi et fenomen som det moderne mennesket de siste 200 år har sett på med det største ubehag og på alle mulige måter prøvd å bortforklare. Det som kalles for besettelse. Og her møter vi djevelen i hans kanskje grelleste form. På grunn av at kristen tro og kristen dåp har behersket vår vestlige kultur gjennom så lang tid, så er dette et fenomen som i veldig liten grad er utbredt i Vesten. Men med det nye hedenskap som holder på å bre seg, så kommer vi nok til å måtte se i øynene at dette kan vi stilles ansikt til ansikt med i økende utstrekning. For min egen del har jeg blitt stilt overfor det ved flere anledninger gjennom årene som prest. Det er ikke vanlig, men når du møter det, er det dypt uhyggelig.
Misjonærer på misjonsmarken har imidlertid en annen erfaring. Her kan en fortelle om at dette er fenomener som slett ikke er uvanlige. Og de som er erfarne på dette området, de vet meget godt å skjelne mellom hva som er sykdom og hva som er et resultat av onde ånders virksomhet. Dette ser vi også i Det nye testamentet. Det nye testamentet skiller klart mellom disse to ting. Vi hører ved en rekke anledninger hvorledes Jesus helbreder sykdom. Spedalske leges, blinde for syn, døve for hørsel. Men så møter vi altså disse beretningene også, der vi hører tale om det fenomen som kalles for besettelse. Her er det tale om hvorledes onde åndsmakter så å si overtar herredømme i et menneskes personlighet, slik at dette mennesket ikke lenger er sin egen herre. Dette er regelmessig resultat av ulike former for kontakt med det okkulte. Hvis man har drevet med spiritisme, hvis man har vært inne i magi, der det taler om reell magi, ikke bare humbug, det er massevis av humbug på dette området, men der det taler om reell magi som er et frukt av resultat av kontakt med den åndes virkelighet, der vil det alltid være slik også at den onde får et tak om og et grep om et menneske. Der er for eksempel beretninger om mennesker som har denne typen begravelse at de kan helbrede mennesker. Det skjer ikke i Jesu navn, det skjer i et ganske annet navn. Og der er tallrike beretninger om mennesker som har kunnet komme og få hjelp og bli helbredet fra alvorlige sykdommer gjennom slike mennesker. Slike helbredelser og slik hjelp har alltid en pris. Og denne prisen er meget kostbar. Prisen er at den onde får tak igjen. Og det skal ofte mye til for slike mennesker å kunne bli fri fra den åndes herredømme hvis en først er kommet inn i noe slikt. Det er bare Jesu navn som da kan hjelpe. Men Jesu navn kan hjelpe. Misjonærene kan fortelle fra misjonsmarken om hvorledes de som opplever besettelse, der er det slik at de onde ånder har én ting de er redd for. Det er Jesu navn. Det er én ting de er redd for, det er Jesu navn. For Jesu navn og Jesu kors er det som beseirer slike makter og kan hjelpe slike mennesker som er kommet inn i et sånt mørke. For det å komme bort i slike ting, det er å havne i et fryktelig, fryktelig mørke. Det er prisen som en må betale i møte med ondskapens ånde her. Bibelen lærer oss at dette er en realitet. Og fordi vi lever i solskinn og i velstand og har hatt det godt i så mange år, så tenderer vi til å tenke slik at vi bagatelliserer det åndes makt. Det skal vi ta oss vel i vare for. Djevelen er en virkelighet. Og hans ånde her virker og gjør sin gjerning. Og derfor er det også slik at for Guds folk er det én ting som gjelder. At vi holder oss til Jesus. En av de
helt sentrale sidene ved Bibelens budskap om vår Herre Jesus og om hans kors. Det er at på korset beseires den onde. I Kolosserbrevets annet kapittel sies det: Han avvæpnet maktene og myndighetene da han viste seg som seierherre over dem på korset. Og det gjør at en kristen trenger ikke på noe vis å være redd for den onde og for ondskapens ånde her. Jesus har med sitt kors beseiret den onde. Og det å være et Guds barn, det er helt enkelt å få lov til å ta sin tilflukt til ham. Han som med ett ord byder de onde ånder, og de må flykte, og de må gi seg. De må gi fra seg sitt bytte. I vår tekst så hører vi en stakkars far som har brakt barnet sitt til Jesus. Faren lider under å se sitt barns smerte og plage. Og så stiller Jesus fremfor ham troens spørsmål. Jesus sukker over det han må oppleve i denne sammenheng. Først og fremst er dette sukker antagelig fremkalt av disiplenes maktesløshet i møte med dette, som antagelig henger sammen med disiplenes skrøpelige tro. Hvor lenge må jeg være iblant dere? Hvor lenge må jeg tåle dere, denne vantroslekt? Så stiller Jesus troen frem for faren, som svarer: Jeg tror, hjelp min vantro. Og i dette møter vi to ting som er uhyre avgjørende å ha klart for seg. For det første, den som tror på Jesus, han vil alltid være pinlig oppmerksom på hvor skrøpelig hans egen tro er. Og derfor må han ofte utbryte, nøyaktig som denne faren gjør det: Herre Jesus, jeg tror, hjelp min vantro. Og for det andre, du skal legge merke til at Jesus setter ikke som noe krav at troen må være sterk for at han skal kunne hjelpe. Tvert om. Nettopp disse som her får høre hvor skrøpelig, hvor vantro de er, de er det han kommer til med sin hjelp og tar seg av. Og dette er evangeliet. Nettopp det at Jesus kommer, tar seg av og hjelper den hjelpeløse, også den som føler seg fullstendig hjelpeløs, fordi hans tro er så skrøpelig som den er. Dette ser vi om igjen og om igjen i evangeliene. Jesus setter ikke som et krav: jeg vil bare hjelpe deg hvis du tror nok, hvis din tro er sterk nok. Nei, han tar seg av og hjelper også de som har en liten og svak og hjelpeløs tro. For i det kristne liv så er det alltid slik. Vi har en liten tro, men vi har en stor Jesus. Vi har en stor frelser. Amen. Ære være Faderen og Sønnen og den hellige ånd, som var og er og være skal, en sann Gud, fra evighet og til evighet. Amen.